Oi, jeg skal snakke litt grann om og vise litt om mobil utskrift. Når en har registrert via for eksempel et busskort på skriveren på skolen i Hordaland fylkeskommune, så har en mulighet til å kjøre utskrift. Det må være gyldig e-postadresse som blir brukt. Jeg skal vise hvordan en gjør det med Gmail. Det er det som jeg ser kan være nyttig til å bruke. Når en skal skrive ut, hvis du skal ha A4-dokument, så må du sende det via e-post på utskrift@hfk.no. Og hvis det er A3, så er det utskrift.a3@hfk.no. Ellers så er det likt. Dette er for å tilfredsstille dette med bring your own device. Da går det an å skrive ut enten ifra en mobiltelefon eller et nettbrett i tillegg. Men jeg må obs på at det ikke dekker dette med stifting og håling. For store filer går ikke an å sende. Med øvrige ting kan du lese om i dette praktiske informasjonen. Nå skal jeg vise hvordan jeg gjør det på Gmail. Åpner jeg en Gmail jo meg. Kjører med på som en vanlig e-post, skriv ny. Åpner med, som vi ser, litt større kan vi drive med. Og da var det altså ut skrift alfakrøll.hfk.no. Han kom opp som forslag i meg, for at jeg har gjort det før. Emnet der trenger jeg egentlig ikke skrive noe om. Ja, trenger ikke noe her, for dette kommer bare som et vedlegg på skriveren, som kan komme som en egen film. Hvis jeg går legg til filer her, klikker på den. Så går jeg innom, nå vil jeg velge mapper som heter nedlastinger, men du kan velge egentlig alle filer som du har tilgjengelig. Så går jeg på nedlasting, så var det den som jeg så i sted, praktisk informasjon om mobilutskrift. Og jeg åpner den. Da ligger den, vet du, den lasta opp som et e-post. Og jeg trykker send på den, og jeg aksepterer, og da er den sendt av gårde. Og da ser jeg her på en, hvis jeg går på en tidligere, så ser jeg at du har fått en tilbakemelding på at den er sendt til skriveren, og du kan hente den da.